Herren signe stundina. Jeg vil ikke lette atter her. Herren legger også akkurat av mitt hjerte. Så bare kører fra. Hikk. Vi kjenner alt det her om at ikke orska mer, hva djevast og alt det her. Da. Så blir Herren at djeva onker år, hatta og hatta. Ja, hatt fra morgenstunden jeg utvarst å styrkja meg. Og så skiljer jeg hvor, ja, men til at jeg skal djeva det til andre østene. Sjåvande. Hikk, det første. 4 Korint 15, 8. Tess vegna munner hot elskave brøvor. Vere tid støvefaster, avvigelier, alt hui rujgelier i Herrans verske, vi til at tid vita at tikkara arbeid ikkje til åndsjes og i Herran. Det ikke til åndsjes. Sjalt om vi ikke sånn frukt komme av de bøyna veie. Det ikke til åndsjes. Paulus sier at han hei såa og Apollos hei vatt, men God gav avvøkst. Ta du ganger såar, så sørst du ganger frukt bøyna veie. Men så skal det vetast, og i 18 år, vetast, 18 år til såa. Hvis det ikke fer nekka vet, så blir det ikke avvøkst. Men God gav vøksteren. Det dette her. Ikke a djevast. Ikke a djevast. Hikk. Det kan arbeid ikke til åndsjes og i Herran. Så det Galatara brevet. 6:9. Og Jesu navnet. Og let oss oi trøttast, og i velgjering, til å gjøre det som ratter, det som Herren kallar oss til, tog at a rattare tog, eller i sunne tøyma, a rattare tog, in due time, a rattare tog skulle vi hesta, vi maktist oi. A rattare tog skulle vi hesta, ikke bøyna vi. Vi hesta ikke bøyna vi. Paulus hei såa, Apollos vatte, så gikk det en tog, og så begynte det bare avvøkst. Det ikke alltid det hender bøyna vi. Vi kvart hender det bøyna vi. Men så gonger du inn i et arbeid som her hava fyrrøyga veien. Her hava rotta skauen. Og du gonger inn i tåra arbeid, kan man sige. Paulus tåsar om et her. Jeg geng inn i andre mann arbeid og alt det her. Han vil ikke strevast der som det strevast. For jeg tar skulle halda til at han ikke gjørst det sjálfur. Han vil heldur færre her som ånden har arbeid fyrr. Let oss oi trøttast i velgjering, til at rattare tøy skulle vi hesta, vi maktist oi. Det vil si at vi maktast, hva det maktast? Det djevast, at trøttast. Det må det ikke. Rattare tøy skulle vi hesta, vi maktist oi. Vi må ikke makta, for vi må ikke trøttast nå, at det ber omgang avvokst, at det nyttar ikke. Det så ikke henta. Nei. Bløy vi. Og jeg hukte etter omkring dokumentaren av kristne søvende til Urlandet. Her tar kallet det sankta ditt og sankta datt. Det kan man bare stryke iver. Men man leser til at det gikk spekelig. Det var øyelig høye og øyelig hardt lente. Men her var en Sankta Brandan, og her var en Sankta Patrick, og Kolumba, og ærer. Og så var det øyne sommer som bare bau. De bau i Hedlund, og saut opp i en fjallet, og gav oss ut løyv, de fikk det sånn fra gode. De skulle bare være her, genga med folk og bia. Og ærer kom så sånn og bo av, men det gikk sånn stivust fram, inntil det kom en ordentlig ombrøyding. Landet alt gjørdes kristet. Fra at det var vært totalt høye, altså fra at det var fylltes ned, så ja,
høyt noen troarbrøktum. Hygg. Det er ikke på Esaia. Esaia 40. 29 og 30. Han gjever kraft til hin ørmaktaja, og til torra som ongan mått heva, økjer han styrke. Til torra som ongan mått heva, økjer han styrke. Hikk, men det hever vi a boi etter herran a gjerra. Til vers 30 sier, sjålt ungdommer skulle ørmaktast og være givner, det vil si gjevast, og tar unge mennene skulle aldøylis falla, men tar som boia etter herranon skulle endurnudja sina styrke, tar skulle hevja seg opp vi vondjon lukka som ørnir, tar skulle renna og øyvera mauer, og tar skulle genga og ikkje maktast. Halleluja, tar som boia etter herranon, boia etter herranon. Det er ikke for å renne det sted uten egen kraft, men boia, være stidler. Det har vi gjort når jeg søstene. Jeg setter meg i en sted, bare vi vinter i her. Og så sitter stidler, frialir, og tåser vi herran. Nastan innan tanna, i testje. Det som ligger av hjertet. Jeg har min daglig bøn, jeg har en lengan bønarlista som er bygget for folket. Og ta leksta træt, og ta i så onkur deir, ta i så eit navn skal strikast ut til listan, ta listan ikke skriva av nyer, til en ramsa. Så hver som det onkur er lagt av træt, så er ramsa bliv langre, her er en 20 navn, hvis det er først lærer, det er ganske 30. Så har de til at øyne deir, og ta innom å leipa hans navn så stekkar opp tjammer, så tar man ofte sier hans navn, og så tar jeg liv, og så sier herre, strika til å ta navnet til han langt Fernheim. Det var den første med vår. Halleluja. Det var den første som prenta i føreska King James Nye Testamentet. Brother Dennis Waldrop, han er deir i Fernheim. Og så man kan ikke be for dem deir, men jeg må si hans navn til annars stekkar opp, så må jeg si av herre, undan ikke han til han Fernheim. Samma gjer. Boi etter herren, han ender nødja til en styrke. Og så hevja du det opp, vi vondjon, lukka som ørner. En ørn, hun svevar, hun får ikke flaksand som en lykka. Hun er høgt oppe, fyrir oppe, lendrongsten høgt, og så bøyer han etter vinden, og så fernas det. Og så hevjar hun seg vi vindstreimen, hun fyller bare, han brukar bare til, så hevjar hun seg, og så vindrer litt opp. Det er to på samme måte, kvøyl i herren. Herren skal endre nødja til neste styrke. Herren gjør det, og det er vinteren. Hva er det? Det er alle anden. Andans kraft, det kan ikke så blæse det, og så først opp etter. Så først var flå. Halleluja. Ja, det er underfullt at her. Hygg. Så også om at her, som av okon bia, og til folk som jeg bia for i 30 år, som stadigvæk skjer frelst. Så kan man huske, ja, men det er god ikke hørt det? Jo, han hører. Men så skal man minnes til at her i oppenberingen det stender om at bønene at han høyla og ble savnet og godselskaler, ta det var fullt, og ta en av oss dømer tjekke ut, så var skalene tømter. Saman vi bønnen at han høyla av. Alt det som tar du bie. Tøye var gingen, bønnen var ikke svære her, men nu kom det. Og ta i det kom, så ble bønnen helt der ut, saman vi. Røygelsen fra øngelen fikk oppenberingen 5:8. Oppenberingen 5:8. Og ta han i tidsi bautjuna, fotlo tei 4 djaurene og hinner 24 eldst og nyer framfyrir lampen, hevande kvør og øyne av tøymen hørspor, og giltar skaler fotlar av røygelsen, som og bønenar tja høylaven. Altså etter djaurene og i himmelen, de 4 djaurene som her, særlig djaurene, og til 24 eldst og til fatla nyer.
Og det var skaler fotler av røykelsen. Og ui tøymon skalen jo bønene fra dem heilav. Det vil si at det som du har bygget, det som jeg har bygget, det som omhaden ber, det som føringer har bygget jøkken tøyene, og det som føringer bygget nå har det sendt en kraftig vekking i førjer Arne kjemur. Frels ødel mun appabød, ommebød, sysnabød, bla bla bla, viner og grannar, og handan her, og handan her, og handan her, og handan her, og handan her. Alt det som du bygger for. Jeg vil håpe at du bygger for omkron. Du frelst og ikke bygger for nøkron, så takk det saman og vakna. Bygger jo bygger for falskje. Alvarat oss. Det er ikke pett jo om skammet jeg av fire. Hvis du tryggvann du ikke hever nekka som helst bønar lov, skammet jeg av. Det skal du av. Så det Åpenberingen 8, 3 og 4. Og en annan angel kom og stod vid altare, hevande og gilt røykelseskjer, og det var givet honom mykje røykelse, at han skulle offra til vi bønnen av ødlen høylavån. Altså saman vi. Hon var givet røykelse, men saman vi tog bønner av ødlen høylavån, som også er skaler åpenbart. At han skulle av ødlen høylavån, at offra til oppja hinn og gilte altare som framme fri hasaten. Og røykeren av røykelsen som kom vid bønnen av tommen høylavån, stod opp framfor god, ut ur hånd angelsens. Det stod opp framfor god. Og det kommer til en anmenning, og så du, alt det her vi ber om, at det er be om og tørselig hjelp og tørselig føren og du fart hjelp. Alt godt om det, så har det god og sværer. Men tar du ber for landet og folk og gongtene, og du ber om vekking, og du ber om frelse for en rygg av folk. Det er ganske hendt ikke på en av det. Ta det av vekking her i Skalafjørnen og Rydvåg og Toften og i 46. Jeg ble frelstor. Ta høyt og nekker kvinner, særlig kvinner. Det hadde samlast av sjøma som noen kvørst høstkvöld eller torskvöld eller kvørst om anna. Øyne for vikene. Og i 6 viker, og er det misjonsvikene. Jeg minnes det enn, jeg satt der. Der bau her, så trofast der. Og bei ungar og gamlar, om vekking, og knapt det kom vekking. Og det ble bare dutt. Det var bare god verba til steder til å frelsa. Til å frelsa. Og jeg minns ungdomar og skolan ble frelstur. Og i skolan, da jeg fortalte hvordan jeg ble frelstur, så spurte jeg en andre, kan jeg også til? Ja. Hver kom vi færa? Så ført inn i en stov og stångt opp, og bau for henne til frelsu. Og han tok meg i herran. Halleluja. Så snart kommer det til en av oss at tog god byrjar å virka. Men det er ikke åttan evangeliet. Det er samme ved evangeliet nå. Og bøn først. Og så evangeliebåen. Og at det er vatt og alt det her. Men det er god som virkar, det er god som frelser, det er god som kattlar. Jesus sier, «Andre kan komme til mun, og han fægeren drever han». Det sier Jesus til Johannes. Så jeg ber ofte en god fæger dreie handan til Jesus. Og holde andre dreie kattla til Jesus. Halleluja. Det er mun skøve jeg plata. Men så tar jeg livet til, så setter jeg meg ofte nere og prater vi herren. Anna kort ta, eller satt om dagen, her er prat om det som ligger i hjertet. Halleluja. Så snart har man samfunnet ved god. Takk og lov. Bønner at de høyla, det var gønt der, og i godskalen og himmelen, og det var helt ut, og så kommer sikningen. Men òsne daumur. Òsne daumur, god hevner, altså, det stender også om til åpenberingen at salen at de høyla som var gømt, at han fri alt der, og i alt der i himmelen, til røpt, og herre, når hevnet du okkara blau av hjørnet. Og så kom daumeren, og det var en daumer som kom om han i kvann. Skøtjene i Babylon. Katolske skøtjene, som fotla av blau og tar høyla av, hever dripet mittelen oppemøt i 30 millioner syste 16 alder. Hever katolska skøtjene dripet av Jesu Kristi vittnen. At det ikke kyrkja Jesu Kristus. At det ikke kyrkja Jesu Kristus. Katolska kyrkjan ikke kyrkja Jesu Kristus.
Det de som hun driper og forfylt, og de som rundt ut. Hva ikke Jesus Kristus? Det frelst du. De frelst du. De finnes ikke i fastlærer og avgått av tilbyen, og Mariemossan, og tilbyen, og bøn for dem heil, ta med deg og kjærselte, og bøn for deg, og be til halvtjumenn, og alt det her tvattelig her. De finner frelst seg ikke i. De kunne frelst ikke være en parstrev. De slipper seg ut. Sjåvan det gjør det her. Sin trøytter, samme gjør. Halleluja. Så det til dømes Øystein Salmur 6:8. Sjål tårene, akkurat tår, det vil ha gønt. Det vil ha gønt. Det tar vi grata og i bøn for okra nærmast og så videre. Og for land i folk, alt det som vi bygger iver, ha? Salmur 6:8, ja. Til telurst møyna røygingar. Her han røyga rundt og haft aufri av seg. Kør to møyne tar og i tunna flasko. Det ikke ui tunna bøk? Kør to møyne tar og i tunna flasko. God, hvis vi tar så kjær, bønner at han høyla vil være gømt her, god til å øsne tarene til grate og i en flasko. Og de skriva i en bøk øsne, og så mange de god til å enda tale av tunnen haren. God vet de. Han har talt, de ødel opptalt, tunnen har, ødel opptalt, så vel kjenner god okkon. Halleluja, vi ikke glemt til honom, altså ikke. Så det Esekiel. Esekiel 9. Sjalt om du soffa. God ser til at de som hansar, at de har et rettvendt hjärsta som endurfødt og som mest av honom og som elskar det som han har fragt i og som har sorg og trea i det som han har sorg og trea om og som har anstigt i det som God har anstigt for det. Ta i det gonger fram i landen. Og ta i god skille sunter, så sender han øyntlar ut at sette ham et avvist merke av de som soffa i godløse og i bøynon. Og ta i så dømeren for ut, så vil det spart. Ikke ta i han som sender dømsøyntlar ut, så vil det spart, men hinn ikke. Det lærer Guds ord med, og til, hvis du legger ui. Esekiel 9, fra vers 4. Og Herren sier vi han færre jøgnomians dagen, han sier altså vi en ånden. Vi begynner fra troi. Og dård Guds Israels var færen opp fra cherubenon, opp fra cherubimenon, hver oppjå han vær, til gotten av hausenon, og han kallet til mannen som var kladder ved løgne, som hei blekkhotten til å skrive av visna li. Det er altså nekka som man ser i andan, men som mæveren å sende på, en angel. Og Herren sier vi han færre jøgnomians dagen og jøgnomia Jerusalem, og sett et merke opp av endene av mannen som soffa, og som råpa, råpa til kvann, råpa god, for i atler ter anstikter, så vil det gjørt der og i mine herav, som soffa. Det stender om jobb at han pyntest fra dag til dags i alle der lovlige gjerner som han sa ganga fyrir i Sodom og Gomorra. Her sin rattvise mæveren. Soffa i. Han pyntest. Det er det samme som her. Så stender vi her, og til hinnar sier han en hørn færre tid at han har hånden og jøknumstegjen og slage. Læt ikkje tykkar eia spærra, og heldur tætje til sindui. Veie aldøylis, det vil si drepi aldøylis, veie aldøylis, gamlan og ungan, beie modjar og lutelbøten og kvinnor.
men kom ikke nær nøkron manne, oppi av hverjon merke. Hva for merke? Jo, det merke som langt god til, hva for merke, det vet jeg ikke. Men det er noe som god sendte tar ut av gjerra. Det er ikke djørsens merke, det er merke som god setter av synar tennare. Og det stender også i oppenberingsene 12-14 her løy, om til at Guds tennare og trongtartøyne tar av merke feiersens. Og i endesynen. De som fylser djauren og tilbya drekan, tar av tidsi merke djaursens og i ende eller håndene. Men selv til trongtene få Guds tennare og et merke fra gode. Som ikke nekka mystisk nekka, men det er bare til at han setter merke vidt det. Du er hans herre. Hever du trea og sofa du og råpa du av god for der ansiktene som du sagt enga fyrst i samfunnet der, så det er et godt merke. Det er et merke om det at Guds rattvise bor ut der. Du kjenner rattvise. Og du er ansikt for ræveligere sinnsugong fyrst i samfunnet. Men har du frakt du og spelt du clown og liffra du fyrir du og tås angat imot du, så er du gau til sjálvan, du elskar til sjálvan, du elskar slett ikke god, jeg vet ikke hvor det verst. Du må bare skamma deg og vende om. Så mykje har vi å si, jeg vet det. Så bådskapen er just ikke. Du som ikke har nekka som vi fyrir, vende om og byrja vi fyrir falskje. Det er ikke til faen nøydis. Det er veldig galt. Og bønnersvær kommer i søgnetøy. Og tid som har treet, tid som grata, og at det er enda til kratar være galt. Og i flaskene så god i himmelen. Sikkert du har denne flaske til øyne kvann av okken. Her er det sin drøy her. Og god skriver, det har også skrivet nyer i en bøk. Det kunne halte om at det er hva det vilja, og spotta og flenne og bla bla bla. Det er bare på til en egen råkning. Men så snar sier Guds ord at han gjer, og så snar gjer han. Så snar gjer han. Halleluja. Herren sigten til. Amen.